har Lars, som ved din side står til din ektefelle. Vil du derfor erklære jeg dere rette ektefelle? Og slå i hverandre en god klem. Sykt irriterende at dere går her. Bare si det. Opp og ned. Hvorfor må du gå her? Gå rundt og er så vanskelig. Med. Takk og lov, takk og lov, takk og lov. Jesu venner sier alltid takk og lov. I Jesu navn går vi til blod. Spise og drikke får vi bo. Halleluja, takk og lov. Takk og lov, takk og lov. Jesu venner sier alltid takk og lov. Oh, wow. Oh, wow. Oh, wow.
Det er ikke sikkert vi har brenn i Norge nå. Så la oss derfor drikke drann og skuje som vi er sammen. Det er ikke sikkert vi har brenn i Norge nå. Minst et verktes må der lukkes Norge nå. Minst et verktes må der lukkes Norge nå. Jeg har slitt og jeg har slevet for å få det hele hevet. Minst et verktes må der lukkes Norge dør. Ikke gitt en gang. Der blir ingen prestetale Norge dør.